Det var faktisk 375 givere, så det er jo ganske mye. Jeg fikk jo først vite når jeg ble ambassadør for Blodbanken i Oslo. Så det var overraskende veldig mye. Men det var jo nødvendig. For du har hatt leukemi? Ja, jeg fikk leukemi i 2004. Og så har jeg hatt 5 tilbakefall etterpå da. Blant annet skiftet beinmarg da i 2005, og så har jeg hatt 4 tilbakefall etter det. Det som er at du produserer jo nytt blod hele tiden i beinmargen. Men sånn som når jeg skiftet beinmarg, da måtte jeg få en dødelig dose med celliv som tar min egen beinmarg, så jeg fikk tilbakefall så fort. Litt mat for trening må vi ha. Syklister, vet du, de lever jo på pasta. Raske karbohydrater. Raske karbohydrater, ja. Første gang jeg ble syk, så fikk jeg jo cellegift over en lang periode. Først en intensiv kur, og så en uke i 4 måneder til over sommeren, eller over hele sommeren, ja. Og så fikk jeg tilbakefall allerede 3-4 måneder etterpå. Og da fant de ut at det var lurest, eller da bestemte de at de skulle skifte beinmarg da. Og da hadde jeg så heldig å ha eldste bror min, han kunne gi meg beinmarg. Og da fikk jeg jo, det er jo ganske tøff behandling, det er noe av det tøffeste du kan gjøre mot kroppen. Og det er jo masse bivirkninger du kan få, men det var den beste sjansen for å bli kvitt leukemien da, i mitt tilfelle. Så da fikk jeg jo en dødelig dose med cellegift, og da rydde man ut min egen beinmarg, og så fikk jeg bror min sin beinmarg da. Så det var veldig sånn spenning om den kom til å virke i min beinmargen min da, men den virket. Så jeg er jo egentlig litt Johnny, som jeg sier. Han er min bedre halvdel, fordi at jeg har jo blodet hans. Og det er jo det som jobber i kroppen min nå. Men jeg har jo fått 4 tilbakefall etterpå, og det er jo ikke helt vanlig. Skal du være med ut og trene? Jeg har jo alltid vært positiv. Jeg husker første gang jeg fikk diagnosen om leukemi, jeg var jo veldig dårlig. Det startet jo med noe strupehodebetennelse, og ja, kul i brystet og sånne ting, så jeg var jo veldig dårlig. Men når legen fortalte meg at jeg hadde leukemi, så trodde jeg det nesten ikke, fordi at jeg er vant til å være i toppform og ja, være sprek og drive med masse. Jeg drev med studier og jobbet masse ved siden av å være veldig aktiv da. Men da liksom, det skal bli frisk. Jeg har syklet tur i Frans, tenkte jeg, så da må jeg jo greie å bli frisk av dette her også. Så derfor det var Tour de France var det tøffeste jeg har vært med på hittil i livet da. Så da tenkte jeg at det kan ikke være tøffere enn det. Føler du at andre klager for mye da, eller? Nei, det kan jeg jo ikke si. Det er jo, som jeg har sagt til folk rundt meg, liksom, dere må jo ha, når jeg har vært dårlig, liksom, å bare logge i senga og fått behandling og hatt noe med hverdagen fra senga, så må jo folk få lov til å oppleve sin hverdag også. Og da, det er jo mange ganger jeg har sagt, dere må klage, det er helt greit da. Livet går jo videre selv om jeg ligger her. Jeg er vant til å kjempe imot bakken. Men jeg springer litt flat av og til, for det er noe jeg aldri har gjort før i fjor. Da fikk jeg beskjed fra min bror, Jonny, at Venke, du må begynne å springe litt flatt da. Kanskje jeg kan bedre litt steget ditt. Så da begynte jeg med 1000 meter, men det er faktisk effektivt. Så før jeg skulle springe 10 kilometer Oslo Marathon, så sprang jeg noen 10.000 meter, for da kunne jeg liksom gange det med 10 da. Så da visste jeg liksom opp i hodet mitt at ok, hvis jeg greier det på trening, hvis jeg sprang 5 stykker, så skulle jeg greie å springe så fort. Men det klarte jeg.